Kunden har alltid rett, sier det. Men hva om kunden ikke har rett kunnskap? Da kan det bli trøbbel, spesielt om varen som denne kunden skal kjøpe er et kunstig intelligent verktøy eller system, og det attpåtil vil involvere personopplysninger i bruken av verktøyet. Hvor masse må du egentlig vite om hvordan den kunstige intelligensen virker for å kunne bruke en kunstig intelligent løsning? Og hvordan kan vi sikre at kundene får tilstrekkelig kunnskap, sånn at de får bestilt og kjøpt en løsning de da faktisk lovmessig er skikket til å bruke? Det er spørsmål som kanskje ble litt mer sentrale enn vi opprinnelig så for oss i Sandkasseprosjektet Datatilsynet hadde med Simplify, og deres løsning for å effektivisere og forbedre arkivering og journalføring av e-post. Og det er spørsmål vi definitivt skal innom i løpet av dette webinaret her. Jeg heter Arle Oppheim og jobber med kommunikasjon i Datatilsynet med ansvar for kommunikasjon knyttet til Sandkassa. Og la oss ta det først som sist. Hva i all verden er denne her Sandkassa? Vel, det er en grundig og dialogbasert veiledning der vi i Datatilsynet går inn i enkeltprosjekt, som for eksempel Simplify, og hvorfor skal vi i Datatilsynet da gi sånn ekstra service til utvalgte prosjekt? Jo, fordi både vi i tilsynet, det aktuelle prosjektet og mange andre kan lære noe av vurderingene som blir gjort. For kunstig intelligens er et felt som virkelig eksploderer nå om dagen, og utviklere, bestillere, beslutningstakere, de skriker etter føringer i form av konkrete eksempel på hva er det som er lov og ikke. Og en betingelse for å kunne få hjelp i Sandkassa er at vi er åpne om vurderinger og oppdagelser som er gjort, og at vi prøver å spre kunnskapen vi opparbeider oss i prosjekter med så mange som mulig der ute. Så forhåpentligvis er det mange der ute akkurat nå som ser på. Så i Sandkassa så prøver vi altså å hjelpe mange ved å hjelpe en, og vi har så langt hatt 10 prosjekt i Sandkassa, men forhåpentligvis har vurderingene og funnene vært nyttige for flere hundre. Både innovatører, utviklere og bestillere rundt om i Norge. Og selv om Sandkasseprosessene er grundige og tidkrevende, så tar vi tar aldri en sånn totalsjekk av prosjekt eller produkter, men vi velger ut 1, 2 eller 3 problemstillinger som er enten juridiske, teknologiske eller etisk sett spesielt interessante, og som kan være nyttige å få avklaringer på for andre også. Og som sånn sett har samfunnsnytte. Så vi deler ikke ut godkjentstempel, men vi drar sammen, så drar vi innovasjonen i en mer personvernvennlig og etisk retning. Yes, det var monologen. Da er det på tide å få flere folk på scenen. Kaja, Daniel, setter dere her. Daniel Kohn, kommersiell direktør i Simplify. Kaja Breivik Furuseth, fagdirektør i privat seksjon i Datatilsynet, og altså, det er ikke første gang vi har dette arrangementet, så jeg får vel si velkommen tilbake. Takk. Yes. Simplify sitt prosjekt i Datatilsynets Sandkasse for kunstig intelligens var da ferdig i fjor, høst, og resulterte i en sluttrapport og en anbefaling om innebygd personvern ved anskaffelser av løsninger som bygger på maskinlæring, som ble publisert på nettsiden vår i januar. Og arrangementet vi hadde i mars viste at dette temaet, bestillerkompetanse i det offentlige når det kommer til kunstig intelligens, det skriker de etter kunnskap om der ute. Så, men vi får ta det grunnleggende først, Daniel. Du må kjapt fortelle oss hva denne digitale arkivmedarbeideren DAM er for noe. Ja, takk. Hyggelig å være tilbake igjen. Og ja, det var mange den gangen som hadde lyst til å høre mer, så det er gøy å kunne gjøre det en gang til. Løsningen som vi bygde først med Arkivverket som sparingspartner, og så utviklet videre selv, og så kjørte da gjennom Sandkassen hos dere. DAM, den har vi jo faktisk nå omdøpt til Simplify Arkiver,
fordi vi har fått en helt ny profil, så vi byttet navn på alt mulig rart, og så har vi lansert den også internasjonalt som Simplify Archiver. Så det den gjør egentlig å lese e-post i individuelle e-postkasser, og allerede der begynner jo noe av utfordringene, men det det den gjør. Og så prøver den å gjenkjenne 3 kjerneelementer i det å klare å arkivere noen ting. Det i hvilken grad dette privat og sensitiv informasjon, i hvilken grad dette ting som skal på e-innsyn, eller som skal offentlig ut, som skal tilgjengeliggjøres, og i hvilken grad det arkivverdig eller ikke. Og så gjør den 3 sånne avsjekk, og så prosesserer den og legger opp klassifiseringer og merker på disse e-postene, og så hjelper den til å få gjort den prosessen mer effektivt og mer automatisk, men ikke fullverdig automatisk. Vi har nå laget beslutningsstøtte som kjernen i løsningen. Så det jo teknologien som vi hadde fått bevist funker, og utfordringene var jo da massevis av juridiske greier i etterkant av dette Startoff-prosjektet, som vi trengte hjelp til å klare å finne ut av, ikke bare for vår egen del, men mest av alt for alle kundene våre som lurte på, ok, hva gjør vi nå? Og i hvilken grad det greit? Og hvordan navigerer vi lovverket egentlig? Og det har jo vi sett at i KI-verden, AI-verden, hvis ikke man har kontroll på personvern og jussen og sånn, så mister du fort tillit. Så for oss det helt avgjørende å klare å være trygge og tillitsvekkende på at vi vet hva vi gjør på personvernsiden, både på innebygd personvern, som vi har jobbet med som organisasjon, men også at vi innenfor alle reglene, GDPR, compliance og det som Men hvorfor trengs egentlig digitale arkivmedarbeidere? Ja, det et bra spørsmål. Ja. Det et bra spørsmål. Det hopper man ofte litt bort, tenker at dette jo, har man et problem, men dette har jo Norge sett på litt strukturelt. Riksrevisjonen har gjort vurderinger av dette nå flere ganger over de siste 5 til 10 år, og vi ser jo at det de kommenterer at underkant av rundt 2% av all dokumentasjon i Norge som bør være arkivert, blir arkivert. Det vil si at vi arkiverer nesten ingenting av det vi burde arkivert og tatt vare på informasjon. Og det et problem. Hvorfor det et problem? Jo, fordi at i et demokrati så altså transparens helt avgjørende. Vi må ha tillit til at de som leder tar beslutninger som gode, og at vi kan ha innsyn i de beslutningene, forstå de beslutningene, ettergå dem. Det noen som mener at det ikke så smart å være etterpåklok. Men hvis du ikke etterpåklok, da du i hvert fall ikke spesielt lur. Du kan i hvert fall være etterpåklok, slik at vi kan lære til neste gang vi tar beslutninger, og det gjør vi i det offentlige hele tiden. Men har du ikke arkivert, har du ikke informasjon, så klarer du heller ikke ettergå vurderingene som gjøres for å komme fram til de beslutningene. Og det et demokratisk og strukturelt problem. Så i noe så kjedelig for mange som arkiv, så ligger det en helt avgjørende funksjon for å få tilliten til samfunnet til å gå rundt, og det tror jeg veldig mange blingser og ikke helt forstår. Og da kan du tenke at hvorfor e-post viktig? Jo, fordi veldig, veldig mye av kommunikasjon går skriftlig på e-post. E-post fortsatt et medium som vokser i volum, og blir viktigere og viktigere og viktigere som kommunikasjonsmiddel, fordi det skriftlig, fordi vi kan ettergå det. Og det veldig vanskelig å gjøre i så veldig mange andre medium, i chat eller telefon og så videre, så kan du ikke det. Men det som skrives, både på dokumenter og e-post, blir avgjørende i evalueringen og læringen også for samfunnet. Så der har vi et kjempejobb å gjøre, både for det offentlige, men også private bedrifter sliter med dette, men nå det offentlige vi snakker om primært her. Ja, det veldig godt poeng du har der, særlig med at mye informasjon går jo direkte til den enkeltes private postkasse, og tidligere når det kom brev, så kom det ofte via arkivet, i hvert fall i det offentlige da, så da var det jo gode arkivarer som journalførte med en gang, mens nå mye av jobben da overlatt til den enkelte saksbehandler. Ja. Og det jo vanskelig også, har vi skjønt fra saksbehandler. Vi snakker jo med kommuner og etater og departementer litt forskjellige, og vi diskuterte både med arkivverket, men også med Sandkassen. Altså, hvordan skal man forholde seg til loven? Hvordan skal man gjøre disse tingene? Det ikke en lett jobb de har å velge hva som skal arkiveres, og i en hverdag hvor det slett ikke tid og hender. For det jo ikke sånn at fordi vi bare gjør 2% av det vi burde gjøre, så kan vi putte på flere mennesker til å få gjort jobben ordentlig. Vi har jo ikke de menneskene, og vi har jo ikke den tiden i det offentlige heller til å få gjort ting sånn som vi burde gjort. Så det å kunne bruke digitale løsninger til å hjelpe oss å gjøre det, det jo en ren oppside, kjempemulighet. En ting jo at kunstig intelligens i stand til å løse problemet for oss med arkivering og journalføring. En annen ting jo, et annet spørsmål om vi vil ha et samfunn, om vi som samfunn vil la kunstig intelligens løse det problemet for oss. Om det lov, om det lurt,
Og det var jo derfor dere kom til oss i Datatilsynets regulatoriske sandkasse for ansvarlig kunstig intelligens, for å få sparing på om det ville være innenfor gjeldende regelverk, og eventuelt hvordan ideen kunne tilpasses for å bli det. Og Kaja, du var jo da Datatilsynets prosjektleder i dette prosjektet. Ja. Og hva var, hvis vi går helt til starten, hva var dine første tanker om Simplifys digitale arkivmedarbeider? Ja, det som er veldig spennende i denne sammenhengen, det er jo at vi startet egentlig før søknaden til Sandkassa, fordi Arkivverket tok kontakt med oss for et veiledningsmøte allerede da Simplify var med i startup-prosjektet. Og da var det jo presentert som at en helautomatisk løsning var målet på sikt, og da tenkte mange av oss at det her er litt sånn science fiction egentlig, at e-postkassa bare flytter seg fra min kontroll og ut i skyen. Så vi var litt spørrende til om det kunne være mulig å få til innenfor dagens lovverk, men også veldig fascinert over hvor stor hjelp det ville være for saksbehandlere, bare få litt hjelp rett og slett til det her med journalføring og arkivering. Du kjente litt på din egen situasjon som saksbehandler i Datatilsynet, at det hadde vært greit å ha? Det hadde det absolutt, for det blir mange e-poster på en dag, det blir det. Og det er litt sånn at vi arbeidstakere gjør jo ofte det vi føler at vi blir målt på, og det er veldig få ledere som sier sånn, ja, hvor mye har du journalført i dag? Du skal få litt lønnsopprykk for det, så flink til å arkivere. Men altså, det høres jo ganske uskyldig ut og unektelig behagelig ut med en bot som håndterer e-posten for deg. Men likevel så er det å slippe kunstig intelligens løs i innboksene våre. Da rykker det i pekefingeren for personvernforkjempere. Hvorfor egentlig? Ja, det er jo litt med det e-postkassa at bruker det i jobben, men også mange bruker privat. Så det vi ser på kanskje som den største faren, hvis e-posten bare var blitt brukt i saksbehandling, og vi hadde hatt litt annet nasjonalt lovverk, så hadde det sannsynlig ikke vært noe problem med den automatiske journalføringen. Men det er jo at mange bruker som kontaktperson til fotballaget, eller sende e-post til ektefellen om hvem skal kjøre og hente. Og også kanskje noen bruker det liksom sladder internt, eller om fagforeningsmedlemskap. Så det er utrolig mye informasjon som kan ligge i en enkelt medarbeider sin innboks. Men er ikke det litt urettferdig mot bedriftene og organisasjonene at når medarbeiderne ikke er disiplinerte og holder persondataene sine ute fra e-postboksene sine, så blir det mer komplisert for arbeidsgiver? Jo, det kan du godt si, og et av rådene vi kom med var at arbeidsgiverne skal ha som instruks til arbeidstakeren, at de ikke skal bruke e-post til private formål, nettopp for å minske risikoen for at privat informasjon kommer på avveie. Men vi har i hvert fall sett det slik at privatliv på arbeidsplassen er viktig, og norske politikere har gitt strengere regler også enn det som følger direkte av GDPR. Så e-post er litt sånn hellig for oss nordmenn. Det er jo et mye brukt medium, og vi ser jo det i diskusjoner også, at du får jobbmail som også er veldig privat, ikke sant? Mailer om arbeidsforhold, som vil naturlig falle inn under arbeidsbruk. Så det er masse ting som er sensitivt og privat. Så noen av de instruksene som tilsynet kommer, har vi jo tatt inn hvor det er mulig for eksempel også ta ut visse e-postadresser og sånn, som er på en måte helt utelukket fra løsningen, før du helt tatt nærmer deg KI, for du vet at de skal aldri ned. Ikke sant? Det kan være sjefen, det kan være andre ting. Men noen vil alltid komme inn, så du må jo ha et forhold til at personvernet du kan ikke bare lukke det bort. Ikke sant? Det kommer alltid til å være der, du må ha et forhold til det. Men bare det elementet da, at løsningen gir en beslutningsstøtte til den enkelte saksbehandleren, og ikke automatisk, i det ligger det jo en veldig viktig garanti. Nå har vi jo kallet dette webinaret her for kunstig intelligens er klar for offentlig sektor, men er sektoren klar? Og det avslører vel kanskje litt om hvordan det gikk med denne lovlighetsvurderingen knyttet til prosjektet, eller? Ja, vi kom til at det kan være lovlig å ta en sånn arkivmedarbeider i bruk, og så kommer vi med noen råd om hvordan en da kan
tilpasse det. Mm. Vi kommer ikke helt i mål med hvordan algoritmen kan lære videre, men vi pekte på noen mulige veier videre som Simplify kan gå. Ja. Daniel, altså, poenget med Sandkassa dialogbasert veiledning, så det like viktig hva du sier. Og det er rom for å justere kurs og sammen finne løsninger i problemet. Så i hva grad måtte dere justere kurs underveis i prosjektet her? Ikke utover det som var behagelig, men vi hadde allerede fra starten med Arkivverket mange måter å gjøre dette på. Altså teknologisk sett så kunne vi løse det på forskjellige vis. Og så hadde vi jo med Arkivverkprosjektet med Startoff strukket strikken så langt vi kunne ut i fullautomasjon for å se hva teknologien kan gjøre. Og da traff vi jo alle disse juridiske røde flaggene. Og det var jo derfor vi tenkte, ok, her må vi ha eksperthjelp. Det hjelper jo ikke bare hva vi selv sier, vi vil gjerne ha andre, fordi folk der ute lurer og er usikre. Og når vi tenker, offentlig sektor rede for det, så tror jeg det er det. Jeg tror det er behov for det. Men jeg tror også offentlig sektor, mer enn de private, er risikoaverse, ikke sant? Det er om å gjøre å passe på at ikke du havner på forsiden av VG og at du har gjort et eller annet dumt, og det forstår vi 100%. Så det å hjelpe til med å skape trygghet rundt lovlighetsvurderingen har vært fryktelig viktig. Og derfor var Sandkassen utrolig godt. Så for vår del, det å få råd til hva er riktig vei å gå, har hjulpet oss mye. Mye mer enn at vi skulle lansert et produkt som en liten oppstartsbedrift som veldig sensitiv til hva som skjer, og så får du masse læring og feiling i stedet for, som koster veldig mye mer. Og så tror jeg det er effektivt for kommunene, som da sluppet å være prøvekaniner for noe som ikke var helt sikkert. Nå er det litt tryggere på hva slags vurderinger ligger til grunn, og hvordan kan de forholde seg til dette her. Så det har vært viktig for vår del. Så er det fint med lukkede rom, med et prosjekt med både juridiske eksperter og også teknologer som klarer å se disse tingene sammen. Så det har vært noen gode diskusjoner, og passe høylytt. Hyggelig høylytt har det vært. For å klare å forstå. Nei, men det er vanskelig grenseganger mellom just på ene siden som kan være veldig hard, ikke sant? Den er veldig firkantet og ryddig, og verden som overhodet ikke er det. Og det å klare å få de tingene til å finne en middelvei som fungerer sammen, det er ikke alltid like lett. Men du kan ikke bare jobbe med det praktiske i hverdagen. Det er fint med jussen som også på en måte lager rammene og passer på, og fungerer som en sånn, ikke oppdrager, men som på et tilsyn da, kan man si, som på at teknologien også passer inn da, og har sin form. Bare sånn for deg som eventuelt går litt i surr på tidslinjer, så må jo bare, altså dere, når du snakker om Arkivverket og Startoff, så det var der dere startet med prosjektet. Vi startet i starten av 2021, så vi har jo jobbet med denne løsningen nå i godt og vel 2 år. Fra teori til vi faktisk har laget den, og nå forrige uke faktisk lanserte den i full bredde, også internasjonalt. Vi har jo veldig mange internasjonale kunder som er interessert i løsningen. Så om vi lager et eksportprodukt av det, det er det allerede blitt. Nå kaller vi det Simplify Archiver i utlandet. Og diskuterer dette med kunder både i Tyskland og Nederland, og for så vidt også i Asia, hvor vi har ganske stor tilstedeværelse. Så for oss har det vært en ganske viktig aktivitet, og det er mange der ute som ser til at vi har jobbet med det norske datatilsynet, og som vurderer det som en ganske viktig element i tilliten til løsningen, at vi har vært gjennom sånne organer og fått diskutert det. Så først Arkivverket var et halvår, hvor vi lagde liksom rammen og sjekket at det virker, så har vi brukt et helt år med tilsyn i forskjellige møter og i Sandkassen. Sverige og Nederland virker jo for så vidt naturlig, så er det i Europa omtrent samme regelverk i alle fall. Ja da, de har absolutt det. GDPR er jo en ramme for hele Europa, og det blir enda strengere nå i fremtiden med nye AI Act som kommer fra EU, og det er mange ting vi følger med på for å passe på at vi er innenfor. Men både Sverige og Nederland ser jo direkte til oss, vet at overførbarheten til deres offentlige sektor er nesten 1-1. Jeg har ikke sjekket om de har de samme 2% problematikken, men jeg tror ikke de er så mye bedre enn oss. Det har jeg ingen tro på. Men asiatiske kunder er jo litt mer eksotisk. Ja, det er mer eksotisk. Men de har også et veldig sterkt forhold til personvern. De har ikke de samme reglene nødvendigvis som GDPR, men alle har et forhold til personvern, og vil gjerne ha det. Men der er det vel så mye private bedrifter som ser til at dette er en kjempemulighet for dem å effektivisere sine bedrifter. Vi har ikke noe stort fokus på offentlig sektor i India. Det får bli mange år i fremtiden. Men kunne vi snakket med Nederland, Sverige, Tyskland, så vil jeg jo si at den innsatsen vi har gjort her med Sandkassen har ekstremt stor verdi.
Ok, det var kanskje litt avsporing, men likevel interessant. Tilbake til prosjektet, eller altså tilbake til Sandkassa. Kaja, for et sentralt spørsmål her var jo det med helautomatisert eller halvautomatisert verktøy. Hvorfor var det sentralt? Eller hvorfor er det så viktig? Ja, vi har vært litt innom det. Det ene er jo det som vi har snakket om, at vi har også mye privat informasjon i e-postkassa, og også mye som beskriver andre arbeidstakere, som det rett og slett ville være helt krise hvis det skjedde en feil, da, og det kom ut på offentlig journal om sykemeldinger til kollegaen, eller en vanskelig medarbeider, på en måte. Men det og juridisk sett i dag, så har vi en forskrift under arbeidsmiljøloven som stiller strenge krav når det gjelder overvåking av ansattes bruk av digitale verktøy. Og da er det sånn at en automatisk journalføring ligner veldig mye på automatisk videresending av e-post. Og det har både Datatilsynet og Personvernnemnda slått veldig hardt ned på. Vi ga 3 gebyr i fjor bare for det. Så det blir en form for kontinuerlig overvåking. Nå har vi jo, men akkurat når det gjelder helautomatisert eller halvautomatisert KI-verktøy, så har vi jo det vært aktuelt i flere sandkasseprosjekt. Bare for spesielt interesserte, så kan jeg sjekke ut noen av de andre rapportene, for der er jo problemstillingen også litt sånn, du kan gjerne legge inn et sånn her the human in the loop og gjøre det halvautomatisert, men hvis prosessen er sånn at folk stoler blindt på det og bare trykker trykk, så er du egentlig i praksis på helautomatisering. Men var det en del av temaet her, eller var det var kanskje ikke så aktuelt i... Nei, det gikk vi ikke så gikk ikke så nøye på. Nei. Det er riktig, vi så litt, kanskje aller mest på det arbeidstakerperspektivet, men det vil jo også være viktig for den som får e-posten, at de heller ikke skal... Ja, at hvis det er taushetsbelagt informasjon i andre enden, for eksempel folk som søker om sosialstøtte eller sånne ting, hvis det skjer på e-post, at den da også beskytter den da. Så er det jo, vi diskuterte jo veldig kort den ene varianten som felles postkasser, som mye enklere juridisk sett, og her har vi gått inn i det vanskeligste med individer, og der det også i løsningen litt på anbefaling lagt opp til at den individuelle kan fullt skru av og på selv, ganske stor påvirkning på løsningen selv, slik at de vet hva de med på. Det ikke noe som det offentlige bare blåser ut og tvinger alle inn i. Man har ganske stor påvirkning selv. Og man kan velge forskjellige måter å være med i denne loopen på for å kunne avgjøre hva som gjør. Så det individet må med i løsningen. Yes. Ja. Sandkasseprosjektet enda jo da i en anbefaling om innebygd personvern ved anskaffelser av løsninger som bygger på maskinlæring. På en måte så la dere liksom produktet litt til side og fokuserte på kjøperne, og for å sikre seg at kjøperne skjønner at de kjøper varer med godt personvern. Hva var det som skjedde på veien der? Hvorfor fokuserte dere på det? Det har vært viktig for Datatilsynet å jobbe med innebygd personvern. Så det har vært et mål for oss, for at vi ser at det er en veldig viktig prosess da, for å sikre godt personvern, at mekanismene er bygd inn i produktet allerede fra start. Så vi så sammen med Simplify på en måte at vi kan også få det med i Sandkasseprosjektet. Og da var det Simplify sin idé å ta med noen potensielle kunder som case. Og da var jeg så heldig at NVE sa ja til å bli med, og også ga politiet også noen innspill. Men kan du kjapt forklare hva innebygd personvern egentlig er? Eller er det mulig? Det er sikkert ikke mulig å fortelle kjapt, men prøv da. Ja, det er en utfordring, som Daniel sier, for det er en veldig lang artikkel som står i personvernforordningen i artikkel 25. Jeg tror det er over 100 ord i den artikkelen.
Men som vi sa, så bygger i alle fall tanken på at et system må ha personvernmekanismer bygd inn fra start, for at den som bruker systemet skal kunne etterleve personvernregelverket da, som helhet. Så det kan på en måte ikke slenge på tiltak for å fikse personvernproblem da i ettertid. Og det som skal bygges inn, det alle de grunnleggende personvernprinsipper. Det spenner fra lovlighet, åpenhet, rettferdighet og prinsipp som skal sikre informasjonssikkerhet, som konfidensialitet og integritet, og så rettigheten til den registrerte eller til enkeltperson, som for eksempel retten til sletting. Så det spenner da veldig vidt, og det med åpenhet og rettferdighet går litt på at det ikke skal være diskriminerende, samtidig som sletterutiner på en måte enkelte og praktiske løsninger da. Men hvem det som skal sørge for innebygd personvern? Ja, det her det store dilemmaet egentlig. Ja. For det jo den som kjøper produktet, tar det i bruk, som blir holdt ansvarlig. Men samtidig så det jo de gode tekniske utviklerne som har mulighet til å legge inn de sletterutinene og sånn. Og når produktet først kjøpt, så det ikke så lett å gå tilbake og endre på det. Så det et paradoks på en måte i personvernforordningen, men trolig et resultat av forhandlinger i 28 land i EU og lobbyvirksomhet. Vi håper egentlig på en endring etter hvert da. Men litt flåsete sagt så altså arkiveringsordningen til Daniel, den først lovlig når kjøperen har skjønt hvor flink Daniel og Co har vært til å bygge inn personvern? Ja, det et interessant perspektiv. Det vi kan si at Daniel og Co på en måte litt sånn, handler litt i et lovtomt rom da, på bakrommet, så lenge ingen bruker det. Og vi kan kontrollere hvordan de har ivaretar informasjonssikkerheten. Det det egne bestemmelser som regulerer, men hvordan produktet håndterer mulig diskriminering og sånne spørsmål, der går den på en måte i stor grad fri da, hvis ikke den kjøperen stiller krav til Daniel og Co. Ja, det ble det jo en del diskusjon om også. I hvilken grad kan man hjelpe til å legge press på leverandørsiden? Hvis ikke du har lovverk, så har du jo praktiske ting du kan gjøre, ikke sant? Som anbefalingene sier om still krav, spør, grav, ikke sant? Få leverandørene til å forklare. Vi gikk jo gjennom den lange veilederen på innebygget personvern for å kunne svare på hva gjør vi. Og det vi jo så jo at det helt avgjørende, og vi var jo såpass små, så vi var litt heldige da, men det har vi videreført som deler av Sandkassens utkom, det jo at personvern for oss, det en selskapsstrategi som eies av ledergruppen. Det vår administrerende og han som sjef for teknologiutvikling som eier personverndelen i Simplify, fordi det må helt ned på utviklersiden. Man må tenke hele tiden når man bygger produktene fremover, at disse elementene må være med, og at kravene kan bli stilt. Og hvis du da ikke kan svare opp, ikke vet hva du har gjort, så det jo litt sjakkmatt. Så jeg tenker jo at kjøperne har absolutt en makt å kunne påvirke på, men man må være bevisste. Ja, det må ta den makta selv da. Det litt utfordringen ligger. Nå har vi snakket mye om kundene, men vi har ikke hatt noen her enda, så da får vi gjøre noe med det. Daniel, setter jeg en bort. Kaja, du får ta en liten pause i salen, og så får vi opp Martin Skjølberg Henriksen, seniorrådgiver i NVE, Ingrid Olsen Fossum, seniorrådgiver og personvernombud i NVE, og Britt Rikardsen, som seniorrådgiver i Gjerdrum kommune. Vi begynner med NVE, for NVE, dere var jo med i Sandkasseprosjektet i egenskap av å være en potensiell kunde, og så vidt jeg skjønner så var ikke det et konstruert tilfelle. Dere vurderte faktisk å gå til anskaffelsen? Absolutt. Problembeskrivelsen til Daniel jo veldig, veldig treffende. Altså, vi sitter i en situasjon hvor vi mottar enorme mengder ustrukturert data, likt ulikt, som vurderes manuelt, underlagt altså svarfrister, det behandlingstid og så videre.
Dette varierer også litt med altså, hendelser, årstider og så videre, så vi har på en måte ikke muligheten til å ha en bråte mennesker som sitter på hendene sine og venter på e-poster. Det kommer liksom akselerasjonen fra 0 til 100 i e-postmottakene skjer ganske fort. Så her det greit å ha noe som kan jevne ut arbeidsbelastningen på noe vis. Dere var jo ikke det eneste, hvordan var det for NVE å skulle være case i Sandkassa? Jeg synes det har vært veldig lærerikt. Det spennende, litt skummelt. Man må jo være åpen om hva man kan og ikke kan. Og så har det spesielt, synes jeg, vært lærerikt at det var KI det var snakk om også, som kanskje et område man ikke kan så mye om i utgangspunktet. Det vel, har jobbet mye med personvern, men ikke spesielt i tilknytning til KI da. Selv om problemstillingene gjerne de samme, så det jo litt ekstra igjen da, når det kommer til kunstig intelligens. Det jo noen problemstillinger som kanskje ikke så relevante, eller som blir relevante når det snakk om KI. Så ting som etterlæring og taushetsplikt og så videre, det kan du jo ikke godt sette på en kunstig intelligens, selv om man kanskje gjerne skulle gjort det. Ja. Og så kan jeg jo tenke liksom om NVE at dere stort sett forholder dere til jord og vatten og den slags, så litt personvern involvert, så skulle det vært enkelt case, men ja, opplevde dere det? Det har jo ikke vært kjempelegende, men ja, 1,5 år kanskje. Veldig mye personopplysning man behandler, viser det seg, og alt med post vil jo gjerne være en personopplysning, så ja, man styrer ikke klar. Nei, men det ikke alle KI-løsningene våre som inneholder personopplysninger, altså satellittbilder som vurderes for flomrisk og så videre, det det ingen personer involvert, så det tenker vi på en måte annen skål. Ja. Dere var jo ikke det eneste case, altså, politiet var også med, men uansett, et av funnene i prosjektet at kjøpere av KI i liten grad bevisste ansvaret de har for at løsninger har godt personvern, og at det litt å gå på for å si sånn, når det gjelder bestillerkompetansen ved anskaffelse av kunstig intelligente verktøy i det offentlige. Og Personvernkommisjonen har vel også nevnt i sin rapport at den trenger tiltak for å heve bestillerkompetanse. Kjenner dere igjen i det, eller? Jeg jo ikke uenig i at det litt å gå på. Det ikke. Og det gjelder nok også personvern generelt. Så ja, det et veldig komplekst regelverk, og så sitter vi kanskje, skal anskaffe nye tjenester, og da trenger man å samles fra ulike miljøer internt også. Man har noen som, de fra dokumentasjonssenteret som sitter liksom og kjenner hvor skoen trykker, og så har du jurister som kan noe om personvern, som skal inn og kanskje vurdere det. Enkelte tilfeller, og så har du de som kjenner anskaffelsesregelverket må inn og se at ting gjøres på riktig måte på den måten, så det komplekst. Og så hvis man også nå får en sånn AI-forordning, så blir det jo enda et hakk opp, så ja. Og vi juristene i NVE, det ikke personvern vi først og fremst jobber med, det det ikke. Så ja, kjenner oss igjen i den beskrivelsen. Men hvor bevisste var dere som bestillere av KI på hål i egen bestillerkompetanse? Altså, var det på en måte, hadde dere flest aha-opplevelser av sorten må en tenke på personvern i den situasjonen? Eller var det mer sånn det mitt ansvar at det der i orden? Jeg vil jo si at begrepene med databehandler og behandler avtaler, ansvarlig og så videre, jo begreper som har hjulpet oss litt i å skjønne i hvert fall hvor ansvaret ligger og hvem som har det. Så vel kanskje mer først nevnt at må man tenke på det også. At det har vært kanskje den største aha-opplevelsen for min del, eller de fleste aha-opplevelsene, for det var flere. Se for seg situasjoner som plutselig involverer personopplysninger. Og alle de som jeg har vært innom tidligere nå, så bare,
Ja, for det jo, skal man sikre behandlingsgrunnlag for de ulike, alle behandlingene, og så har man ikke kontroll på de, fordi at folk bruker e-postene til andre ting enn det de skal. Det jo veldig utfordrende. Ja. Yes. Skal vi se. Daniel, kjapt spørsmål til deg nå først. Gjør dere noe i salgssituasjoner nå, etter sandkassa? Altså, har dere noe på en annen måte? Altså, eller har dere noen rutiner eller tiltak for å hjelpe kundene, eller sjekke at de på en måte verdige kunder til å ta i bruk produktet? Nei, altså vi har ikke noe verdighetsvurdering, det har vi ikke gjort enda. Jeg tror ikke vi kommer til å gjøre det heller. Men det som avgjørende for oss i salg, det jo at du får ikke solgt noen ting til folk som ikke vil, eller som ikke føler seg trygge på det. Det heter seg jo i salg at den største utfordringen jo å få kundene til å gjøre en endring, og det må de gjøre skal de kjøpe noe av oss. Ikke sant? Så vi må hjelpe kundene våre å endre seg. Og det ikke noe de gjør helt på egen hånd, det forventer de at oss som leverandør med på. Og det ene det teknologiske, vi skal implementere ditt og datt og kode sånn og sånn, eller gjøre sånn. Men her det en helt avgjørende situasjon om at hvis ikke kundene våre opplever at risikoen personvernmessig lav, så vil de ikke gjøre dette her. Og det har vi lært i 2-3 år nå, etter å ha snakket med det offentlige, helt siden korona, hvor krisen var enorm, og folk hadde kjempeutfordringer. Og likevel så frykten for at det skal gå galt, den så stor, spesielt på personvern, at man velger heller å leve i en nesten umulig status quo, fremfor å gjøre en endring med noe som kunne blitt veldig mye bedre. Så for oss så det helt avgjørende i salgssituasjonen, det at kundene opplever at det ganske trygt, og at de skjønner risikoen. For risiko man ikke forstår, den gidder man ikke å ta stilling til, den bare styrer man unna, og så sier man, dette gidder jeg ikke. Så for Order så har det vært avgjørende å lære gjennom sandkassen hvordan vi kan hjelpe folk å forstå risiko, så vi driver en hel del diskusjon rundt personvern med de som ikke vet. Så vi må jo både lære opp våre egne kunder på personverndelen, for ellers så vil de heller ikke forstå at dette ikke så farlig som de kanskje tror, ikke sant? Så ja, vi må lære opp mer, vi må kanskje coache mer på hva personvern og ikke Da det fint å ha rapporten å henvise til og si at vet du hva, det noen andre enn oss som har vurdert dette, så det ikke bare vi som sitter her og ljuger fordi vi en gjeng med selgere, men dette det faktisk noen som har vurdert sånn objektivt at det ikke så farlig som dere tror. Og så kan man jo si litt som vi diskuterte i stad, det ikke vår skyld, det ikke vi som har ansvar i henhold til regelverket, men vi ender med problemet hvis det skulle skje noen ting. Fordi vi har heller ikke råd til at noen veldig misfornøyd, for det sprer seg fort. Så for oss som avhengig av at kundene happy og skjønner dette her, og ikke havner på forsiden av VG, så vi nødt til å ha kunder som også skjønner hva de skal gjøre med det, og hjelpe til å være med på det området der. Så ja, vi må coache mye mer, vi må snakke mye mer personvern, og vi må ha folk i salg ut hos kunder som skjønner personvern i mye større grad enn vi hadde før. Yes, om kunden blir happy, det du som må svare på det. Britt Rikardsen, du seniorrådgiver i Gjerdrum kommune, og dere har vært på shoppings hos Daniel & Co. Eller i ferd med å være det, på en måte. Kan vi først kjapt fortelle litt om bakgrunnen for at dere har behov for å handle hos Simplify? Ja, det var jo, vi fikk en litt utfordrende ressurskabal på arkivtjenesten vår, og så oppå det fikk vi en sånn rekrutteringsutfordring, så vi var litt sprengt på kapasitet der. Og så vi at vi hadde et etterslep på dokumenter som skulle journalføres og arkiveres. Vi hadde etterslep på inngående dokumenter som skulle behandles, og et resultat av det var jo at kommunikasjonen mellom innbygger og kommunen var ikke tilgjengelig for innsyn, saksbehandlingstida trakk ut. Og så tenkte vi at her må vi se på effektivisering. Og så bestemte vi oss for å bruke tjenestedesign som metode, og kartlegge det noen av arbeidsprosessene våre som vi kan forbedre? Det noen gevinster i eksisterende system som vi ikke har tatt ut? Og det noen områder som hensiktsmessige for å vurdere for kunstig intelligens? Og så vi at vi hadde jo litt å hente på prosessene som vi allerede hadde, men vi kom jo ikke helt i mål der som vi tenkte at her må vi effektivisere.
Og så jo vi en del av et interkommunalt samarbeid i Gardermoen-regionen, og Digitale Gardermoen jo vår IT-avdeling, så vi sammen med de så hadde vi et møte med Simplify, og la fram litt de utfordringene som vi hadde funnet i tjenestedesign, og spurte det noe som dere kan hjelpe med? Og vi opplevde jo at det ganske raskt, både den e-posten og den digitale arkivmedarbeideren, at her det muligheter, så vi. Og vi gjør nå en pilot, så Gjerdrum kommune piloten for alle kommunene i Gardermoen-regionen. Og så har vi startet med den e-postbotten. Så jeg kjenner jo igjen mye av det dere sier. Fordi det jo litt sånn skummelt. Vi trenger mye dialog med Simplify, og så tester vi. Og det jo klart at vi kommer jo til å lære mye under den prosessen her. Men så det jo litt, selv om mye ukjent, så føler jeg også at det mye trygghet i det, fordi vi tester, vi får innsikt i hvordan løsningen, altså hvordan det foregår, og så bygger vi kompetanse underveis og trygghet. Og så kommer vi jo ikke til å slippe noe løs før vi sikre på at det her fungerer bra. Så det spennende. Jeg sjekket, altså Gjerdrum 7280 innbyggere sist telling. Det omtrent nøyaktig på midten når vi rangerer kommunene etter størrelse, så det en ganske gjennomsnittlig norsk kommune. Så hvordan det liksom for en sånn, ja, en vanlig liten norsk kommune å skulle vite alt mellom himmel og jorden en skal anskaffe noe? Ja, ha kompetansen. Ja, da tror jeg litt sånn som du også var inne på. Vi trenger fagkompetanse fra flere miljøer. Personvernombudet, vi har jo Digitale Gardermoen, anskaffelseskompetanse. Så det blir jo et teamwork hvor vi slår oss sammen. Og så tenker jeg at den angrepsmetoden som vi gjør nå med pilot, så føler jeg at det en fin måte å gjøre det på. Teste. Har vi nok kompetanse internt? Får vi de resultatene vi vil? Må vi bygge, må vi lære noe mer internt før vi går videre? Så jeg synes jo det oppleves som en trygg prosess og måte å gjøre det på. Ja, sitter jo Daniel helt på andre siden, så hvis du sier noe, men altså, hvordan opplever Simplify sin opplæring? Det oppleves veldig trygt, fordi det ingenting, jeg opplever at vi i et testmiljø, både hvor vi internt får lov til å bygge kompetanse, og så kommer vi sikkert til å ha mange aha-opplevelser. Skal vi tenke på personvern her? Det her hadde vi ikke sett for oss. Men da har vi det rommet til å lære. Og så opplever jeg jo at jeg ringer ofte til Simplify. Det liksom kort vei, jeg stiller spørsmål, det åpenhet, og da, det litt sånn som jeg tenker at et kunde-leverandørforhold skal være. Et litt sånn partnerskap. Nå bygger vi sammen. Og så tenker jeg jo at kommunen kommer jo ikke på noen som helst måte sette, altså lovverket som vi har underlagt, så vil vi jo ikke ta noe risiko der. Så da håper jeg jo at det fremover også at samarbeidet sånn at vi både bygger kompetanse, men lærer også å gjøre det trygt og gjøre det godt i forhold til å ta vare på persondataene. Nå det vel ikke du som har satt og på en måte gjennomført anskaffelsen alene, altså det digitale Gardermoen, DGI, som har, og det må vel være litt behagelig, at det et samarbeid av kommuner for hvis nå liksom, hvordan vil det være for da, vi skal prøve å tenke oss, hvordan vil det være for Gjerdrum uten den hjelpa av andre? Altså en gjennomsiktlig liten kommune, hvordan hvordan tror du det da med bestillerkompetanse når en finner ut at ok, vi har behov for en vare her, hvordan skal vi gå frem?
Jeg tror jo at det er jo mye kompetanse på det internt i kommunene allerede i dag. Men det er jo klart at i et sånt interkommunalt samarbeid så blir man jo sterkere sammen. Vi har Digitale Gardermoen med digitaliseringsrådgiver og kompetanse på anskaffelser. Så det er jo summen av det gjør det jo tryggere og sterkere. Og hvis det går bra med dere, så hiver resten av kommunene seg på i det området. Ja, da er jo det Planen ja. NVE Det kommer jo noen sånne anskaffelses det må jo da ut på et eventuelt anbud og så det er greit å presisere bare. Har dere gjort, eller har dere planer om å gjøre noen tiltak i NVE i etterkant av dette sandkasseprosjektet, sånn for å sikre gode prosesser når dere skal anskaffe digitale verktøy fremover? Ja, vi er i den situasjonen at vi anskaffer en del, men vi utvikler også en del selv. Så det på en måte få integrert innebygget personvern både i egen utvikling og i anskaffelser, og som Daniel var inne på, tenke mer risikoorientert og få med personvernrisikoer i den normale risiko- og sårbarhetsanalysen vi gjør ved anskaffelser og utvikling, i tillegg til å liksom få spikret dataflyt, behandlingsansvarlig, behandlingsgrunnlag og så videre. Alle disse tingene tidlig er jo i hvert fall tiltak vi ser for oss er nyttig. Det er også slik at det er jo innførsler i statens standardavtaler rundt personvern. Der kunne man kanskje ha fått sneket inn et avsnitt eller to rundt KI da, hvis man mener det kunne kanskje vært et virkemiddel for tilsynet. Ja. Notert. For de som sitter der ute og altså når vi snakker om sluttrapporten fra det prosjektet her, så den bare 4-5 tastetrykk unna. Dere må inn på datatilsynet.no og på sandkassesiden. Og oppe til høyre der så står det ferdige prosjekter og rapporter, og da finner dere rapporten om Simplify-prosjektet. Og alle andre rapporter. Og der bakerst i den rapporten så det jo da anbefalinger til de som skal gå til anskaffelser. Og den på en måte der står det med mange nyttige råd som hva var det, Daniel? Spør og grav. Og blant annet, det kanskje det viktigste rådet, men flere andre råd om hvordan du liksom detaljert kan gå frem når du skal anskaffe et digitalt verktøy. Og det kan hende vi skal gi inn med tid og stunder så klare å få gi den litt mer hedersplass på siden og så lettere tilgjengelig. Det bra tiltak. Med mange kommentarer, eller? Sånn som Britt poengterer, altså, det for en gjennomsnittlig kommune å skjønne hva KI gjør, det å gå inn på algoritmegreier og teknologien, det tror jeg mange tror at de må. Det jo ikke nødvendigvis hele poenget. KI vanskelig, også for oss som jobber med det, som ikke IT-folk, så liksom, vi går ikke inn i materien. Men det handler veldig mye som tilsynet påpeker hvordan du implementerer, hvilke tiltak gjør du organisatorisk, og hvordan organiserer du det. Og jeg tror folk kan være litt redd for å stille spørsmål, for de tror at de må inn på algoritmenivå. Og så opplever man at man kanskje litt redd for å være dum når man stiller sånne spørsmål. Men det ikke det som hensikten med spør og grav. Det jo liksom også å forstå risikobildet sitt, og hva gjør vi med menneskene, og hva gjør vi med den e-posten, for den skjønner vi jo noe om, ikke sant? Så jeg tenker det lov å spørre og grave. Yes, vi nærmer oss slutten her, men skal vi se, et spørsmål til deg, Britt, jo, altså forrige gang vi hadde et arrangement her, så hadde vi med KS, kommunenes organisasjon, som har flere tiltak for å koordinere anskaffelser og hjelpe kommuner med å få gjort ting skikkelig, og nå på en måte du representerer grasrota i Kommune-Norge. Og det lurer på liksom har du noen tanker om hva Datatilsynet eller KS eller regjeringen eller hvem som helst andre
kan gjøre for å hjelpe kommuner eller andre offentlige instanser i anskaffelse av sånne ting? Hva oppleves som det mest prekære? Godt spørsmål. Jeg tror ikke jeg har noe bredere svar på det enn i forhold til den piloten vi kjører nå, så når vi hørte at Datatilsynet hadde godkjent løsningen, så betyr jo det er jo en trygghet for oss. Ja. Så det hadde vært ideelt hvis det faktisk var, for det er ikke godkjent stempel har ikke vi gitt, men sånn, altså, da er du faktisk inne på en veldig spennende diskusjon. Det hadde jo vært fantastisk hvis vi kunne, men det er et litt betent tema, det der med sertifisering og akkreditering, heter det kanskje, er ikke det? Ja, det var juristen ikke det. Men ja, et grundig arbeid er gjort. Det er ikke det tvil om. Ja. Så er jo prosessen sånn at vi dobbeltsjekker jo ikke hva Daniel og co har tatt med seg av råd, men det ville være litt bortkastet arbeid av deg å være med i det prosjektet her og bruke så mye tid og energi på det, hvis ikke du hadde lyttet på råd da. Det er helt riktig, så hadde jo fallhøyden vært desto større. Ja. Ikke sant? Fordi i personverndelen så er dette med tillit helt avgjørende for oss som leverandør. Så hvis vi misbruker den, så blir det fort noe man blir tatt på, og da taper du alt. Så det er viktig å være styret. Men jeg tror ikke nødvendigvis at godkjentstempel i seg selv med liksom sertifisering hadde gjort noe, fordi at det som pekes på i rapporten også, det er jo at kompetansenivået til de som kjøper må være til stede. Man må forstå hva man gjør. Og man kan fort bli sløv hvis man bare tenker at noen andre har sagt det er greit. Og det er ikke det tilsynet sier. Man sier at jo da, innenfor rammene og struktur så er dette greit å bruke. Og så kommer det en del punkter som den som skal bruke det bør lese seg litt opp på. Og jeg tror at i dagens verden, hvis man ikke leser seg opp på personvern, da er man ganske blind. Det blir ikke noe mindre aktuelt fremover med alt det vi ser vandre rundt oss. Og dette tror jeg alle organisasjoner trenger å ha et forhold til når de skal kjøpe nesten hva som helst i fremtiden. Yes. Vi må nesten få opp igjen Kaja for et par spørsmål. Da må du vike litt, Britt, for at altså det her vi vil litt tilbake igjen til det her med ansvaret, sant? Kjøperen, brukeren skal ha ansvaret for at verktøyet er utviklet, at det er laget godt nok fra starten. Hadde ikke det vært best hvis produsenten hadde ansvaret, og en kunne operere med godkjentstempel og sånn? Hvorfor er ikke det sånn? Hvorfor er det der så betent, eller vanskelig? Ja, det er politiske grunner til at det er sånn som det er nå. Kanskje var ikke verden klare på det tidspunktet til å stille kravet direkte til produsentene og selgerne. Så slik det ligger nå med den planlagte KI-forordningen, så vil det også bli direkte krav til dem som skal selge løsninger, og mulighet for sertifisering. Og det er helt riktig som Daniel sier, at det vil jo ikke være nok for å etterleve personvernregelverket at du kjøper et godt produkt. Du må også ha gode organisatoriske rammer internt, men jeg tenker vi vil komme til et veldig godt stykke på veien. Og jeg snakket i sted også at det offentlige må bruke makten sin og må stille krav i kontrakter. Men det er jo også en virkelighet der ute at selv om alle kommunene i Gardermoen-regionen går sammen, så er det likevel ikke så veldig store summer dere kjøper for, da, sammenlignet med særlig sånne store amerikanske selskaper som utvikler produkt for hele verden. Så den er begrenset, den innkjøpsmakten, men vi må bruke så godt vi kan i alle fall. Ja, altså det kan bli litt endringer nå på feltet. Altså som du sier, det kan komme til å bli litt mer ansvar. Det kan jo kanskje virke som at brukerne, kjøperne, slipper ikke helt unna sitt ansvar, men det blir litt ansvar på produsentene også. Ja, det blir litt mer balanse i det, ja. Ja. Begge får ansvaret, i hvert fall for de selgerne ansvar etter KI-forordningen, hvis den blir slik som forslaget er nå.
Og så vil jo også fortsatt den som bruker verktøyet, behandlingsansvarlig eller oppdragsgivere, som vi sier i anskaffelsesregelverket, være ansvarlig for å overholde personvernregelverket. Du som så godt oppdatert på hva som skjer i Europa, hvor tid blir de ferdig med, hvor tid blir det vedtatt? Ja, det jo selvfølgelig som å si hva blir vær i skolen. Men det mange som tror at vi vil nærme oss noe rundt jul, da. Ja, ok. Og så skal det litt sånn, og da skal det over til norsk lovverk, og litt sånt, ja. Skal ikke det? Det skal vedtas i EU først, og så skal EØS-landet vurdere om det her relevant for EØS-avtalen. Men for produsenter som Daniel, så det sånn veldig ofte, du vil vel sikkert da være litt sånn tidlig på å se, ok, i det EU vedtar noe, det her kommer til å bli omtrent sånn for oss, og vi tilpasser oss først som sist. Ja, det en helt klar pekepinn, det ikke det engang, det en helt klar, altså EA-jakt og de reglene som kommer fra EU, de kommer. Ja. Og de må komme, ikke sant? Vi som, ja da er jeg leverandør, men jeg også innbygger. Altså det trengs noe regulering til beste for alle. Fordi for oss som leverandør så jo en verden uten regulering også skummelt. Fordi våre potensielle kunder så redd at de kjøper ingenting. Så regulering bra for alle parter, for det skaper også marked for vår del. Så EA-jakt, den kommer om det tar 2 år eller 3 år, for vi vel først i Europa til å implementere den sikkert, med vår erfaring. Men den kommer. Så ja, vi leser den med argusøyne, vi diskuterer den med våre advokater, vi diskuterer den internt. Og som jeg sa i sted, dette noe ledelsen har et forhold til, for hvis ikke vi har det, så ja da, du kan leve, håper å si, lovløs i 2-3 år til, og så treffer den deg midt i panna. Så det hjelper jo ikke heller, hvis jeg i dag skal kunne si til kunder som Britt at vi har tenkt å være her i et par år, og helst etter det også, så må vi tilpasse oss det regelverket først som sist. Og det der synes jeg jo EU egentlig ganske flinke da, til å prøve i hvert fall å sette rammer for dette, for det ikke så lett. Hva KI, hva ikke KI, og med generativ KI så det enda verre. Så dette her må man lære med en gang. Yes. Ja. Jeg tror vi kan love at det blir et nytt webinar når det vedtatt. Så hadde det her vært en reklamefilm, så hadde jeg vel sikkert avsluttet med løp og kjøp. Men vårt poeng jo... Nei, men vårt poeng jo at du ikke skal løpe og kjøpe. Du skal litt mer... Du skal i hvert fall ikke løpe over din egen evne. Du skal ta en kontrollert, disponere løpet bra når du skal ut og kjøpe. Og... være observant og få med deg hva ansvar du har. Anskaffelsesregler. Ja. Lage gode kontrakter. Reglene om innbygd personvern og lære litt om maskinlæring. Det i hvert fall første punkt i anbefalingen. Sving innom anbefalinger på nettsida vår. Datatilsynet.no, sandkassesiden. Der finner du det. Da tror jeg vi avsluttet for denne gang. Så ses vi kanskje enda en gang. Men håper det har vært nyttig for dere som ser på.